Vi nå i midten av juni, og jeg tenkte det var på tide med en oppdatering fra flettebeddet jeg lagde i skråningen i våres. Beddet ble bygget opp av bokashi, biokull, fermentert hageavfall og annet organisk materiale som jeg hadde liggende. I senere tid har jeg også lagt på et lag med gressklipp for å gi enda mer næring, hindre ugress og holde på fukten. I det øverste beddet sådde jeg sommerblomster og planta jordbærstiklinger. Jeg har ikke vært så veldig påpasselig med vanninga, så spiringen har gått så som så. Derfor har jeg alltid noen sommerblomster på tilvekst i potter og pluggbrett for å fylle opp der det er ledig plass. Det ble en herlig mix av miniatyr solsikker, blomkarse som kan velle utover kanten, prydgulrot, amarant, solball, hagepoppelrose og løvemunn. I beddet nedenfor er planen at fire gresskarplanter skal få ta over plassen. Jeg tror de vil trives godt her i denne lune skråningen med fjellet i bakkant som magasinerer varme. Jeg har også plantet noen sommerblomster som pyntekorg og tagetes, og håpet er at de skal få litt høyde før bladverket til gresskarene vokser seg til. Gangen av halm med avispapir under har funket akkurat som jeg ønsket. Enn så lenge så er det ikke ugrass å se. Langs flettekanten er det en annen historie. Der har det dukket opp litt av hvert, både ugrass og villeblomster, i tillegg til selvsådde valmur. Men jeg synes de er fine alle sammen, og lar dem bare stå. Jeg tok en liten stikkprøve nede i beddet her for å se om jeg fant noen bokashi-rester. Og det eneste jeg kunne finne, det var disse fermenterte solstikkestenglene, som nå har blitt porøse og myke. Her er det tydelig at fermenteringen har gjort sitt. Nå skal alt få vokse seg til, så ses vi igjen når det forhåpentligvis bugner her. Abonner gjerne på kanalen for å følge med videre.